Ok. Faen, jeg skal si. Hei, mitt er Jan-Erik. Nå har vi faktisk familieselskap. Jeg som ble 18 år for en måned siden, men siden jeg var vekk, så feirer vi den i dag. Og nå er planen om å ha det litt gøy. Vi skal fylle opp denne her. Så skal vi filme det og se hvordan det blir i slow motion. Men først må vi fylle den opp. Ok, vi trenger bøtte. Hei. Han måtte egentlig stoppe for å hjelpe meg å få det opp i denne lille bøtta. Men sånn gikk det. Den sprakk. Men vi skal prøve en gang til. Ok, forsøk nummer to. Bøtta her var jo en katastrofe. Så tror vi prøver denne her selv for. Bare legger den oppi. Jeg prøver med en grønn, i stedet for. Ok, klar? Tror du nok? Ja. Skal stoppe? Ja. Prøver litt mindre ring en gang. Ok. Hva skal du? Hva faen? Sprekker nå. Ok, ta ut. Ok. Se her da. Sette opp kamera på 100 bilder i sekundet. Yes, jeg prøver å se hvordan det blir.